Sponset av Spiritia Mommer. Hei hei, mitt navn er Ella, og i dag skal jeg fortelle deg, ja, akkurat deg, om Speech Jammer. Denne fantastiske, morsomme og kule appen finnes både på Android og iPhone. Og det er det nyeste, kuleste av det kule. Den er laget av Doing Dixon, og kom ut i 2013. Husk å følge Munterfilm på Insta. Speech Jammer fungerer på den måten at du plugger inn to øretelefoner i ørene, trykker på start. Og voilà! En morsom og kul aktivitet ligger fremfor deg. Denne appen er gratis og superkul og supermorsom. Få deg Speech Jammer i dag, og du og et morsomt liv uten HIV.